Hei og velkommen til videoserien om enhetssirkelen. I dette her, som er del 1, så skal vi se at enhetssirkelen er en standardsirkel med radius 1, som kan brukes til å definere de trigonometriske funksjonene sinus og kosinus. Først så skal jeg snakke litt om hvordan sinus og kosinus er definert via en rettvinklet trekant, og så skal vi sette opp en enhetssirkel og se at den kan brukes til å definere sinus og kosinus for vinkler over 90 grader. I neste video, del 2, så skal vi regne noen særdeles nyttige eksempler som er kjekke å ha i verktøykassa dersom man skal drive med fysikk. Men det tar vi altså i del 2. Nå her i del 1 så skal vi starte med å snakke litt om hvordan sinus og kosinus opprinnelig defineres, nemlig via sidene i en rettvinklet trekant. Så hvis vi ser for oss en rettvinklet trekant her, som denne her, så kaller vi den vinkelen her for teta. Da er det sånn at sinus teta er definert som lengden til en motstående katet delt på hypotenusen. Det vil si at det er den lengden her delt på hypotenusen som er den lengden her. Kosinus til teta er definert som hosliggende katet delt på hypotenusen. Det vil si at det er den lengden her, den kateten her, delt på hypotenusen som er den lengden her. Om vi nå endrer størrelsen på denne her rettvinklet trekanten, altså vi skalerer den opp eller ned, slik at vinklene forblir de samme, da vil sinus og kosinus også forbli de samme. Så det er logisk, fordi størrelsesforholdet mellom katetene og hypotenusen forblir det samme dersom vi bare skalerer trekanten. Det blir akkurat det samme som når vi zoomer inn og ut på et bilde. Har vi et bilde av et menneske for eksempel, og så tar vi lengden av hodet delt på lengden av kroppen, så vil tallet vi ender opp med være likt, uansett hvor mye vi zoomer ut eller inn på bildet. På samme måte er det altså med sinus og kosinus. Størrelsesforholdet mellom katetene og hypotenusen er likt så lenge vinklene er like. Derfor så kan vi altså skalere den rettvinklet trekanten opp eller ned ettersom det passer oss, dersom det eneste vi er ute etter er å finne kosinus og sinus. Det kan vi nå utnytte. Så nå kan vi velge å analysere sinus og kosinus via en standardtrekant der vi har satt hypotenusen til å være 1. Om vi gjør det, så får vi nemlig spesielt enkle uttrykk her. Vi kan se på sinus. Sinus er lik motstående katet delt på hypotenusen. Hvis hypotenusen er lik 1, da blir sinus lik motstående katet, altså den lengden her. Kosinus er definert som hosliggende katet delt på hypotenusen. Da vil vi ende opp med hosliggende katet delt på 1, som er lik hosliggende katet, altså den lengden her. Så denne kateten her vil altså være sinus, og denne kateten her vil være kosinus, dersom hypotenusen har lengde 1. Så når hypotenusen til den rettvinklet trekanten er 1, da kan vi altså bare lese av verdiene til sinus og kosinus direkte av trekanten ved å se på lengden til katetene. Og det her er ganske kjekt, og det er det som gir utgangspunkt til enhetssirkelen. Enhetssirkelen er nemlig en sirkel med radius 1. Vi setter på et kartesisk koordinatsystem, sånn her, sånn at origo er i midten av sirkelen. Så vi har muligheten til å navigere rundt på sirkelen. Og det som er kult nå er at enhver rettvinklet trekant med hypotenus 1 vil passe inn i denne sirkelen. Så om vi plasserer trekanten sånn at det ene hjørnet sammenfaller med origo, ja, da kan vi se at uansett hva de andre vinklene i trekanten er, så vil trekanten passe helt fint inn i enhetssirkelen. Så klart det egentlig da, for hypotenusen her er jo 1, og enhetssirkelen har radius 1, så det her er jo egentlig helt logisk. Men nå kan vi bruke dette her til å definere sinus og kosinus på en ny måte. Så la oss nå bare se på enhetssirkelen, så vi fjerner trekanten. Nå ønsker vi altså å finne sinus og kosinus til en vinkel. Og i enhetssirkelen så definerer vi en vinkel teta slik at vi starter fra positiv x-akse. Og så lar vi positiv teta gå mot klokka, altså den retningen her. Det er standardkonvensjonen. Så la oss nå for eksempel si at dette her er vinkelen vår teta. Og nå ønsker vi altså å finne sinus og kosinus. Da må vi jo tegne inn en rettvinklet trekant, for det er jo sånn vi definerte det, sinus og kosinus. Men nå kan vi legge merke til noe spennende. Fordi nå er det nemlig slik at lengden til katetene i denne trekanten her, de sammenfaller med x- og y-koordinaten til dette punktet langs enhetssirkelen. Og siden hypotenusen til denne rettvinklet trekanten her nå er 1, så betyr det at sinus og kosinus er gitt av disse lengdene. Så nå kan vi altså si at kosinus og sinus til teta er x- og y-komponenten til dette punktet. Fordi den lengden her, det er hosliggende katet, det er kosinus, og den lengden her, motstående katet, er sinus. Så nå kan vi altså definere sinus og kosinus på en helt ny måte. Vi definerer kosinus
som x-koordinaten til skjæringspunktet mellom vinkelbeinet og enhetssirkelen. Altså det punktet der. Sinus definerer vi som y-koordinaten til skjæringspunktet mellom vinkelbeinet og enhetssirkelen. Nå kan vi se på hvordan dette ser ut ved å bevege oss til en vinkel som er over 90 grader. La oss bevege oss nå over 90 grader til den vinkelen her for eksempel, som ligger mellom 90 og 180 grader, altså i den kvadranten her av det kartesiske koordinatsystemet. For å finne sinus og kosinus må vi nå altså ta x- og y-komponenten til skjæringspunktet mellom vinkelbeinet og enhetssirkelen. Det er altså det punktet her. Så dette her er altså lik sinus, og dette her er lik kosinus til den vinkelen her. Og nå kan vi legge merke til at vi ligger da altså på negativ side av x-aksen, og det betyr at vi får en negativ kosinus. Samtidig så er vi på positiv side av y-aksen, så sinus blir positiv. Og det gjelder for alle vinkler som ligger i denne kvadranten, altså alle vinkler som er mellom 90 og 180 grader. Hvis vi beveger oss videre, kan vi bevege oss til vinkler over 180 grader og mindre enn 270 grader, den vinkelen der for eksempel. Da gjelder akkurat det samme. Da skal vi altså finne punktet som vinkelbeinet krysser enhetssirkelen, det er det punktet her. Og sinus og kosinus til vinkelen blir da x- og y-koordinaten til dette punktet. Her kan vi da se at vi fremdeles har en negativ x-komponent. Vi får en negativ kosinus, og nå har vi også en negativ y-komponent. Vi ligger på negativ side av y-aksen, så vi får også en negativ sinus. Hvis vi beveger oss enda videre til denne vinkelen her for eksempel, som ligger mellom 270 og 360 grader, da vil vi få et skjæringspunkt mellom vinkelbeinet og enhetssirkelen som har en y-koordinat som er negativ, mens vi har en x-koordinat som er positiv. Så vi får altså positiv kosinus og negativ sinus. Så tegnet til sinus og kosinus endrer seg altså ettersom vi beveger oss rundt enhetssirkelen. I denne videoen så har vi sett at kosinus og sinus til en vinkel kan leses direkte av katetene i en rettvinklet trekant med hypotenus 1. Enhetssirkelen er en sirkel med radius 1, der vi har plassert et kartesisk koordinatsystem med origo i sirkelens sentrum. Vi kan da lese av kosinus og sinus til en vinkel som x- og y-koordinaten til vinkelens punkt langs enhetssirkelen. Fortegnet til kosinus og sinus sier oss noe om hvilket vinkelspenn vi befinner oss i. Fra 0 til 90 grader er både sinus og kosinus positiv. Fra 90 til 180 grader er sinus positiv, mens kosinus er negativ. Fra 180 til 270 grader er både sinus og kosinus negative. Og fra 270 til 360 grader er sinus negativ, mens kosinus er positiv. Så dette var del 1 av 2 i introduksjonsserien om enhetssirkelen. I neste del skal vi regne noen viktige eksempler, så jeg håper jeg ser deg der.